Ok, hallo alle sammen, og hjertelig kom tilbake til en ny video her på min kanal. Nå har jeg nettopp gjort meg klar til skolen egentlig, for jeg skal på skolen, og så tenkte jeg ta bussen i dag, fordi jeg har egentlig litt lappen, men jeg orker ikke kjøre, fordi når jeg kjører, så ser jeg som en fuglebrak på skolen. Ikke at jeg bryr meg så mye på hvordan jeg ser ut, sånn jeg gir egentlig faen, men av og til så har jeg lyst til å stelle meg. Men hvis jeg sminker meg, og når jeg kjører, så må jeg hjelpe meg, og da blir det så mye ødelagt i hjelmen. Jeg tar bussen i dag, og jeg vurderer jeg å ta bussen resten av uka, fordi neste uke igjen så slutter vi ofte tidligere, og da er det greit å kjøre, fordi det går ikke busser hele tiden. Så det er det, nå skal jeg bare fikse her litt. Så har jeg nettopp tatt negler hos NG Beauty i Kopparvik. Jeg bare tar på noen diamanter, for jeg har mistet noen av diamantene på den der. Og så har jeg tatt vipper i går, og så har jeg fikset brynene mine hos NG Beauty. Så yeah, men nå blinker kameraet mitt, så jeg må egentlig bade det litt før jeg går, og så får jeg lade meg på skolen. Og så hvis du vil følge meg på denne dagen her, så er det bare å følge meg videre, så håper jeg at du liker denne vloggen her. Og husk å trykke på subscribe, gjelder og like og kommentere, så kan vi bare sette igjen med denne dagen her, ja. Nå har jeg nettopp pakket vesken min, og den vesken jeg brukte på skolen er Marc Jacobs-veske. Og så skal jeg ha på meg denne Playboy-hettegenseren her. Miss Guided, og så skal jeg ha en tights på meg fra Pretty Little Thing. Og så har jeg en bumbay rundt livet her fra Pretty Little Thing. Og så skal jeg ha min pelsjakke som dette på meg, tenkte jeg. Fra Gina Tricot. Fordi it's pretty, so yeah. Det blir noe som all black, og så skal jeg ha Balenciagene på meg. Siden jeg får aldri brukt Balenciagene mine for tiden, og etter jeg fikk lappen så har jeg ikke brukt de ene neste gang. Fordi jeg kan ikke kjøre med Balenciagene mine, fordi det blir skittende, og det blir ødelagt, og det er faen så dyr sko. Det er det eneste skittende jeg har. Men fordi jeg har kjøredress på meg, fordi jeg vil ikke skade meg, fordi jeg har krasjet en gang, og jeg fikk til og med hår i kjøredressen min når jeg krasjet, så jeg fikk til og med sår, jeg fikk til og med forstua albuet når jeg krasjet, så det sier seg litt om hvor lurt det er med kjøredress, og kjøredressen min er fin, så jeg bryr meg egentlig ikke. Og så har jeg bare på meg noen joggesko, sånn NMDs, for jeg synes ikke NMDs som er så fine, og så gjør det ikke noe for meg om det er beskyttende, for jeg bruker ikke så ofte. Så jeg kan vise dere min outfit. Folk kommer til å lure opp hva som har skjedd med meg, fordi I never go to school like this. Hvis vi tar på mobilen nå, dere må være med på skolen. So we can go to school now. Ok, so this is the outfit. Det er sko. Er det ikke deg i dag, baby? Ok, jeg fant at jeg har plasset i noen stunder noen dager, og fordi jeg har så tørr. Og nå er jeg skikkelig tørr i nasepartiet her, og drikker det tørr. Men nå venter jeg på bussen, og jeg skal være her snart. Ok, så nå har jeg fått buttet til en t-shirt her, og denne skal jeg faktisk oppe hvis jeg drikker, for jeg har faktisk to unboxinger å gjøre. Den ene har jeg åpnet allerede, men jeg tenker å vise dere klærne. Og dette er annonse, for begge delene er sponset. Den ene delen er egentlig til Instagram, men jeg viser dere det her også, fordi jeg er så excited for det. Men jeg kan vise dere det jeg har åpnet først, og det første fire pleggene er fra Chiquelle, og Chiquelle sendet til Norge, og jeg er litt usikker, men jeg har i hvert fall en kode til dere. Ja, dere får en rabatt på 20% med Thereses 20, og det gir dere 20% på alt utenom salg og beauty relatert, altså sminke og sånn, ja, dere skjønner beauty. Og så, dere kan bruke den innen 5 dager denne videoen her postet da, til 5 dager for denne videoen her. Så kan dere få 20% på Chiquelle, og Chiquelle har sykt mye fint. Jeg har virkelig forelsket meg i denne nettsiden i det siste, og de sender til Norge med Bring, og det tar 2 til 5 dager hos Chiquelle, og fra å sende det til det kommer til dere. Dere kan bestille fra chiquelle.no, så dere kan gå inn på chiquelle.no hvis dere er interessert i noen av disse plaggene, eller noen andre de har, og så har jeg kode dere som gir dere 20%, så dere sparer en del cash, og det er kjekt, ja. Det første er en topp som jeg har på meg, som dere ser her. Han er drittfin, sitter kjempetight på, jeg får faktisk pupper igjen. Jeg har ikke pupper i det hele tatt, but I get tits in this one, og jeg elsker det. Han er drittfin, kjempeenkel og kjempefin, og han sitter veldig på, jeg elsker at han sitter litt stretchy, og jeg føler meg skikkelig sånn, skikkelig fin når jeg går igjen, og jeg bare elsker han, og så har jeg en sånn stripet holdt i på seg, på en måte. Bare, yes, det er bare... Denne, fordi jeg har planlagt å ta noen bilder igjen, noen bikini-bilder i denne. Og denne er skikkelig fin, jeg tenker egentlig å bruke den til veldig mange forskjellige outfits. Men dere kan se den her, det er en sånn, jeg vet ikke, hekkeleggenser, er det ikke det? Det er ikke strikket i hvert fall. Jeg tror det, enten så er det strikket eller hekkeleggen, jeg har ikke peiling. Men V i formen her oppe, og så da er den gjennomsiktig, det er derfor jeg tenkte å ta bikini-bilder igjen. Og jeg tenker det blir fint å ta bilder på en strand.
Og noen fine solbriller og litt fine smykker og sånn som det. Drittfin. Og jeg bare, åh, jeg skal gjøre noe annet. Åh, ja, den er i hvert fall, jeg har alltid excess, tror jeg. Ok, de to siste tingene jeg fikk fra Chiquelle ligger oppe i denne posen her til Chiquelle. Og jeg har ønsket meg dette her så sykt lenge, fordi all over Instagram, no joke, det er all over. Dette her kommer til å være så inn i sommer. Så ene er langt, og det andre er kort, og det er litt digg. Og jeg skal faktisk gå med et langt kjørt, og det er veldig utenfor min komfortzone, for jeg liker det å sitte veldig godt på. Jeg liker ikke ting som går ned forbi knærne mine hvis jeg på en måte skal dekke. Sånne ting. Eller hvis det på en måte skal være kort, så liker jeg at det er over knærne mine. Men dette tror jeg dekker knærne mine litt sånn. Men jeg må gjøre det og gå ut forbi komfortzone. Jeg fikk da et sånn silkekjørt. Det første er svart. Og jeg vet ikke om jeg kan sitte, men silkekjørt og kjoler er dritt inn nå. That's cool. En Chiquelle har masse fint når du kommer til. Og de følger veldig godt på trender. Og de har veldig mye som er trendy nå. Og det er ikke så dyrt på Chiquelle, eller? Åh, det er ikke på noe! Dette er i hvert fall en kjørt der. Jeg skal vise dem på også. Men det er litt sånn flowy. Det er ikke et Instagram-kjørt, tror jeg. Det er veldig, veldig fint til sommeren. Det neste er et samme type kjørt. Men det er lenger, og det er beige. Eller litt lysgull, beige, cream. Jeg vet ikke hva du kaller det. Det er samme type greiene. Det er veldig flowy. Jeg er så gira. Tenk så fint denne her kunne vært til en fin kvitt bralette, og hatt sånn gullsmykke som jeg snakket om rundt livet, og en veldig fin veske, en pitteliten veske, sånn kvit veske eller noe sånt. Og noen fine flottrende tre smykker her, og fy søren, det kommer til å, vet du hva, jeg er så gøy at sommeren, og dette kjørtet her kommer til å være beautiful. Jeg ønsker meg sånn silkekjørt så lenge, dere aner ikke. Jeg har kjørt meg den nå, og jeg vet at det er to plagg inn der. Jeg er egentlig veldig gira på samme del deres. Jeg skal ta noen kule bilder på Instagram. Jeg vil ha! Fordi det er sånn når du har samarbeid med noen enkelte, så velger du deg ut masse forskjellige plagg. Og så sender de deg 2, 4, 6, 5, 8 forskjellige plagger. Og så du vet på en måte egentlig ikke hva du får. Du vet bare at du får noen av de plaggene der. Og jeg tenkte jeg hadde mest lyst på disse. Og de som kjenner meg vet at det er Therese. Jeg elsker å gå i kjole. Jeg elsker det jo alltid gjort. Det er det jeg føler meg finnes i. Formen på denne. Wow, denne kommer til å sitte bra. Oh, wow, wow, wow. Se på denne kjolen! Shitten! Og se på denne ryggen. Han har sånne greier på ryggen. Åh, fy søren, den kommer til å bli så fin. Åh, han sitter så bra! Og sier jo jeg Motel Rocks. Jeg kommer til å linke alle plaggene nede, og nettsidene, og alt som dere vil trenge. Det neste er en annen kjole. Jeg har en sånn kjolesette i rød fra en Nelly. Men denne her er nesten helt lik den som jeg har fra Nelly, bare den i rød. Og denne er i sånn bronze-oransje, sånn brent opp. Den måtte bli så fin, tenk dere sommer. Og jeg har sånn glowy brun hud, og er veldig fin, så jeg er helt sånn, aah! Jeg får en silkekjole som dere ser her, det er veldig vanskelig å vise, men jeg skal vise dere de på. Men han ser sånn ut, og han har sånn knytinger på ryggen, og sånn knyting her nede som du fester og strammer kjolen med da. Nå skal jeg slutte av massen. Uansett, det er i hvert fall alt jeg har fått fra Motel Rocks og Chiquelle. Og jeg kommer til å linke alt nede, og jeg skriver rabattkoden til Chiquelle nede, og alle plaggene er linket, så sjekk ut deg. Nå har jeg holdt på siden skolen sluttet, og jeg var hjemme sånn 4, og nå er klokka snart 8. Jeg har tatt bilder og filmer i stedet. Hemmelig sliten kan vi si. Jeg har tatt sykt mye bilder, og jeg har filmet sminkelukken her. Og mer enn det klarer jeg ikke å filme nå, for jeg må øve etter presentasjoner. Så det er det jeg har fått filmet. Og så får jeg heller filmet litt mer i morgen, og så har jeg denne vloggen her. Keep on watching. Ok, så nå har jeg kommet hjem fra skolen, og det er neste dag, og nå har jeg nettopp lagt meg bare en enkel ristet kjærmost. Fordi jeg hentet noen nye medisiner i dag, fordi jeg har fått en del erkene i det siste, så jeg spurte legen min om jeg kunne få noe for det, fordi jeg har jo tidligere gått på isoterin, og jeg vil ikke at jeg skal komme til det stedet så galt det var før. Jeg vil ta det nå, og ja, det er ikke så sterke der som jeg har gått på tidligere, men de er sterkere til å bli kvitt etter. Så jeg fikk en gel, og så fikk jeg en antibiotika-greier.
Så skal jeg gå og spise før jeg tar dem, fordi jeg kan ikke ta dem på tom mage og er sulten, og så skal jeg filme mukbang senere. Så da spiser jeg noe lett nå, så går jeg og kjøper meg McDonald's senere og filmer det mukbang. Jeg synes mukbang er ganske kjekt å filme, og i tillegg så har dere vist at dere liker det veldig godt, så jeg har lyst til å begynne å gjøre det litt. Men jeg skal bare sitte og spise nå, så ser jeg på en ny video til The Ace Family, så ja. So before we get to today's video, I just want to take a moment to thank all of our Ace family members who continue. Okay, so nå tenker jeg å sminke meg for å sette i gang og filme. Så jeg tenker å filme litt, so yeah. Nå jeg ready til å filme. Så jeg setter opp det her og bakom der. God morgen, folkens. Det er det lekste i år, det siste dagen jeg skal vlogge. Daniel har nettopp tatt på jobb. Han begynte tidligere med meg. Så jeg skal kjøre skolen da. Jeg er litt redd for de skulle lyne her. Men jeg har ikke kjørt på skolen på lenge. Og jeg orker ikke å stresse meg. Fordi hvis jeg kjører, skal jeg kjøre. Jeg trenger ikke å gå til bussen på første. Og for det andre skal jeg kjøre. Jeg har hatt den senere. Nå er jeg ganske chill skolen da i dag, så jeg... Jeg tar en ganske chill. Jeg tenker å ta mye sminke på skolen, fordi jeg tenker å sminke på skolen sånn at jeg kan filme en mukbang inn i dag. Nå skal jeg egentlig bare stelle meg, og jeg må filme noen klipp til morgenrutinen, så jeg kan få den opp. At jeg tar downloadgetsålen min og joggebukser, fordi jeg har så kort dag at jeg orker ikke å slenge på meg med noe stash. Som gjør det ganske enkelt. Men nå skal jeg spise frokost. Først med bror, og så spise frokost. Ja. Ok, så nå er vi på skolen, eller jeg er på skolen. Ikke meg, hvorfor sier jeg meg? Men det er fordi hun er der. Fordi jeg er gjengen. Gjengen. Nå sitter jeg på engelsk presentasjon. Natalie gjør designoppgaver. Ja. Så dette er skolen min, drittstrykk. Ja, jeg har sminket meg. Jeg gjorde det i... hva heter den tingen? IFF. IFF? Ja, det heter IFF. Margrethe IFF, du vet det. Hva faen er det nå da? Avdelingsteam heter det. Så sminker jeg meg, fordi jeg gidder å kjøre hjemme, fordi jeg vet ikke. Fordi meg og Herman Daniel var sitt oppe i går. En dum stuff, ikke det? Hva var det? Jeg sa, meg og Herman Daniel var sitt oppe i går. En dum stuff. Ja, ja. Men jeg skal lese på presentasjonen, så jeg skal ha etterpå i engelsk. Med en venninne i klassen, og så skal vi snakke om Pennsylvania. Dritt lett, bla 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 bla. Og så skal jeg på McDonald's etterpå, så jeg gleder meg til. Og så Lina og Tone, jeg gruer meg, for jeg skal kjøre hjem. Jeg skal sola meg, Lina og Tone. Sola? Det er jo faktisk sola meg. Jo, klokka er. It's not sun. Det ser så styrt ut skolen her. Folk kommer til å mobbe meg fra skolen jeg går på. Nå for meg. Hei. Ok, jeg kommer hjem fra skolen, og jeg har filmet mukbang nå, og jeg er så insane med. Jeg skal tenke at jeg skal svare på noen spørsmål senere, og så avslutte vi vloggen etter det. Så jeg kommer tilbake til dere når jeg skal svare på de spørsmålene, og så avslutte vi denne vloggen her, så dere kan få den opp. Jeg holder faktisk på å si god morgen til dere nå, fordi jeg har tatt meg en 5 timers powernap, fordi jeg var hjemme ganske tidlig. Jeg var hjemme sånn 11. Når klokka var 12, så var jeg allerede ferdig å filme, så var jeg veldig, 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 veldig trøm. Jeg var egentlig til å sove, og så sov jeg til nå, nå klokka 5. Jeg skulle egentlig våkne i 3 timer, men jeg var så trøtt. Jeg skal svare på noen spørsmål har jeg jo lov til dere, så det skal jeg gjøre nå, tenkte jeg. Det første er noen spør om B-størrelsen min, og jeg bruker sikkert B eller C. Nei, jeg vet egentlig. Det som er rart på mine pupper er at før så hadde jeg gigantiske pupper når jeg gikk på epilar. Jeg hadde så store pupper, jeg hadde så sykt store pupper. Og da kunne jeg bruke, jeg tror jeg brukte 75 C.
Og det gjør ikke noe for å si det mildt. Kommer helt an på, fordi jeg har brukt noen BH-er. Og det er for Victoria's Secret, så det er fattig ikke så rannsene på. Det er jo veldig rare fordi de er utlandske. Men jeg har brukt veldig mye 65B, tror jeg. But I don't care about sånne ting. Nå fikk jeg mensen. Jeg tror jeg fikk mensen i sånn 6. klasse, 7. klasse. Litt tidlig. Er du fan av Jake Paul? Nei, jeg ser aldri på Jake Paul faktisk. Aldri. Har du kjøpt Instagram-følgere, likes og følgere, matcher ikke? Nei, jeg har ikke kjøpt Instagram-følgere, men det som er greia med når du har Instagram, det er når du har et stort antall Instagram-følgere, så er det noe helt normalt å få en del spam-følgere. Det gjør at de liker, kommer ikke til å like på en måte innlegg og sånn som det. Og i tillegg, det er ikke alle bilder som popper på alle feeder, og det er ikke alt som er interessant, og det er normalt å ikke like bildene til alle du følger. Det merker jeg ikke, jeg liker ikke bildene til alle jeg føler. På andre, så profil, norske profiler og andre profiler generelt, i Sverige og andre land, og cirka like med følgere til meg, så har de rundt 2-3000 som likes, og det har jeg også. Noen har 1000 på, og sånne. Der skal vi ta bare bilder av bein og sko, sånn som det, som er veldig sånn detail-bilder som ikke er så interessant egentlig. Jeg gjør det bare for å legge ut for feeden sin selv. Det er kanskje bare noen hundre likes på uansett, men det er fordi det ikke er interessant. Jeg legger stor forskjell på bilder som folk synes er interessant, men folk ikke synes er interessant. Når det kommer til likes, fordi folk ikke liker det. Jeg har aldri kjøpt Instagram-følgere. Jeg fikk min første sånn rundtall, som var 10.000. Det fikk jeg i 7. klasse. Fordi da begynte bloggen min å bli litt stor. Fikk jeg på en måte min... Jeg fikk liksom, ja, jeg vet ikke, jeg gjorde mye shoutout for shoutout med andre profiler som på en måte hadde litt like mange store følgere som meg, og da plutselig en dag så satt jeg her med 10.000 av den bloggingen, og da begynte bloggen min å bli ganske stor. Og etter det, så var jeg fortsatt, det var fortsatt normalt med shoutout for shoutout på den 10 år, og da gjorde jeg fortsatt det. Og så plutselig var det 15, 20, og så bare begynte bloggen å vokse og vokse og vokse, for blogg var jo helt nytt. Jeg ante ikke at jeg kunne tjene penger på blogget, jeg ante ikke at det var noe du på en måte kunne bli kjent for. For det første var jeg liten, og for det andre så var det ikke så kjent at du kunne tjene penger på sånne ting, så jeg visste jo ingenting. Så jeg har liksom startet med alle sosiale medier før liksom det var litt sånn business shit. Jeg har bare jobbet ræv av meg, og jeg har virkelig jobbet for alle plattformene mine. Veldig, veldig stolt av å kunne si at jeg hverken har kjøpt ditt eller datt, eller gjort det, og jeg har ikke vært med på noe TV-program, jeg har ikke måttet av andre, gjennom andre på den måten, og det er jeg veldig stolt av, fordi jeg har liksom klart å bygge noe helt eget da, fra jeg er veldig liten av, og det er noe jeg synes jeg kan være veldig, veldig stolt av, fordi det er ikke alle som får det. Jeg er veldig, veldig stolt av det, fordi det er veldig vanskelig og veldig hardt arbeid. Jeg er veldig glad for det, og jeg setter veldig, veldig stor pris på alle som følger meg, fordi jeg skal aldri ta det for jævlig at måtte, folk gidder å følge med på meg, fordi det er på en måte bare flaks at det har skjedd på meg, og det er jeg veldig, veldig takknemlig for, og så, så glad for, og setter veldig, veldig stor pris på, så jeg skal vite at jeg sitter ikke her bare og tar det for jævlig, liksom, men jeg setter veldig, veldig stor pris på det. Hva burde jeg gjøre med gutten masse om nå? Da er det blokkene på Snapchat, eller jeg tenker det er Snapchat mine, og da burde bare blokkene. Det er ekkelt at han spør ut. Og jeg vet selv at det er vanskelig å si nei, fordi jeg har jo blitt spurt om sånne ting da jeg var yngre selv. Men du må bare få balla nok til å si nei, fordi at det, for hvis det skal skade deg senere i livet, det er ikke greit at han spør ut. Og du vet aldri hva han skal bruke dette til. Hvor tar du vipper? Du får gjelder trått, altså, men jeg er nettopp akkurat. Mange spør hvordan type vippisensjon har du, hvor tar du vipper? Jeg tar vipper hos Queen Lashes i Haugesund, og jeg tar 3D Metal. Kan du lage video på hva du spiser i løpet av en dag? Ja, jeg har tenkt å gjøre det. Ikke hva jeg spiser, men jeg har tenkt å spise som Kylie Jenner, jeg har tenkt å spise som Kim K, jeg har tenkt å spise som Justin Bieber, og Ariana Grande for eksempel, litt sånn forskjellige kjendiser. Så hvis dere har lyst til å se det, så må dere gjerne skrike, så skal jeg faktisk få da min tid til å gjøre det. Så på neste uke så har jeg masse fri, så da kan jeg få prøve å gjøre det. Beste mat kjæreste. Det beste med kjæreste er at jeg måtte aldri er alene på en måte, fordi at jeg vet at han er der liksom. Tryggheten med å ha det. Du føler deg ganske trygg når du på en måte er rundt han og er med han. Det er jo på en måte et helt annet forhold i forhold til venner og sånt, fordi at en kjæreste blir på en måte som en beste venn, men samtidig det forholdet som går under å ha kjæreste. Jeg skjønner ikke om det er mening, men... Og noe annet er jo... Det var jo kos. Og det trenger på den basen der. Hvor lenge var det vippesensjonen du tok på? Det kommer helt an på. Jeg pleier jo som regel å ha det på i uka. Og hvis de blir veldig skittende, du ser jo det på limen, så tar jeg det av før. Men var forsiktig mye for vann på de i det hele tatt når du ikke... Og når du vasker ansiktet. Hvor mye koster det å fikse bryna der du gjorde det? Det koster 600 kroner. Når tok du navlepersing? Hvor gammel var du? Jeg tok
tog det når jeg var i New York. Da har jeg hatt konfirmasjon, som vil si at jeg var sånn 15. Kan du vise bilder av kjæresten din? Hvis du går på Instagram på filmen Therese Sorene, så finner du bilder av kjæresten min. Og der han tagget, så hvis du følger han, så tagget jeg der. Tid ble du og kjæresten sammen. Jeg husker ikke helt datoen, men jeg tror vi ble sammen. Er det datoen? Jeg husker ikke datoen. Jeg husker bare datoen vi møttes. Det var 20. januar vi møttes. Jeg skal faktisk finne ut av dette her nå, fordi at jeg husker. Det som er greia er at jeg er så opptatt av bilen, så jeg har bilder av alt. Hvis jeg skal finne ut, jeg husker på en måte hva tid det ikke var, sånn. Så jeg bare finner bilder av en dag inn. Hvis jeg ikke tar helt feil nå, så var det sånn 28. april. Slutten av april, starten av mai. Ja. Men jeg tenker det spørsmålet tar for meg for denne gangen, for nå ser jeg at jeg allerede snakker i 10 minutter, og jeg tror jeg vil ikke at denne vloggen skal bli overdrama. I hvert fall at du har likt denne vloggen her, og gjerne fortell meg hva dere vil se mer av vlogger, fordi jeg synes det er litt vanskelig å vlogge når jeg ikke har en så spennende hverdag. Det blir lettere å vlogge sånn til sommerferien, fordi da har jeg ikke skole, og jeg ikke på en måte bruker så mye dagen min på det, og da kan jeg filme litt mer interessante ting. Ja, så hvis dere har noe spesifikt dere vil se, skrik ut, skal jeg få det til. Men jeg håper dere likte videoen. Husk å trykke på subscribe, og husk å trykke på like og kommentere. Så setter jeg veldig stor pris på det. Og så håper jeg at jeg ser deg i min neste video. Snakkes med. Bye!